panel. Klimastiftelsen arbeider mye sammen med NTNU, NHH og Cicero og Bjerknes Senter for klimaforskning, Universitetet i Bergen. Og veldig mange av de andre kunnskapsinstitusjonene i Norge, og de fleste av de sitter i rådet vårt. Og et av de nyeste medlemmene som kom inn i rådet vårt, det var Universitetet i Agder. Derfor veldig stas å ha en person derfra i dag, så du kan bare komme opp, og du må skru på lyden din, har jeg fått beskjed om. Bernt Viggo Mathevesen, du er da forsker, og du jobber både ved Agder Energi, og så jobber du også på Universitetet i Agder. Og du holder på med et forskningsprosjekt nå, der du skal forsøke å finne ut hvordan framtidens vannkraftproduksjon skal kunne styres av datamaskiner. I håp om at man da i framtiden kan få eksakte viten om når det lønner seg å produsere og selge og alt dette. Det skal du innlede om, så vær så god. Takk. Lyden på? Lyden på. Dette en pinne, og jeg skal forsøke å balansere den pinnen på fingeren min. Ja. Hva hadde skjedd hvis jeg hadde øvd mye på dette? Blitt god? Hvorfor hadde jeg blitt god? Lært noe? Ja. Jeg hadde prøvd og feilet mye, og så hadde jeg memorert hva jeg måtte gjøre, og jeg hadde fått feedback gjennom hånd og øye, sånn at jeg kunne alltid ha den beste løsningen klar med en gang. Dette prinsippet bak en metode som jeg anvender til å styre et vannkraftverk. Det skal jeg fortelle litt om nå. Ja, mitt navn Bernt. Jeg med et forskningssenter som heter CARE. CARE, det betyr Center for Artificial Intelligence Research, og vi lokalisert ved UiA da. Vi over 20 forskere og professorer og PhD-studenter som jobber med å utvikle og anvende kunstig intelligens til å løse en rekke problemer. Du interessert i hva vi holder på med, så kan du ta en titt på vår webside. Ved siden av mitt arbeid ved CARE så jobber jeg også da i Agder Energi, og jeg har bakgrunn fra akademia. Jeg har jobbet over 20 år med å utvikle datamodeller til bruk i vannkraftrelaterte problemstillinger. I dag så har jeg fått i oppgave å snakke litt om hvordan kraftbransjen kan få mer ut av mindre ved bruk av kunstig intelligens. Skal du svare på dette spørsmålet, så velger jeg å bruke litt tid på å si hva AI er for noe, og hvilke muligheter det gir oss. Jeg så tidligere han som pratet før meg hadde noen momenter der, men jeg kan kanskje ta litt det også. Dette komplisert, og vi har ikke mye tid, men jeg skal forsøke å gjøre det på en så enkel måte som mulig. Deretter så skal jeg fortelle litt om et forskningsprosjekt som vi har da, hvor vi forsøker å bruke maskinlæring, som noen teknikker innenfor kunstig intelligens, til å finne ut hvordan vi skal gjøre den der kraftoptimeringsjobben. Så kom litt inn på det hvis ikke dere kjenner til hva det egentlig betyr for noe. Så hva artifisiell intelligens? Det finnes mange definisjoner faktisk. Litt avhengig av hvem du spør og hvor du ser, så finner du ulike definisjoner. Selv så liker jeg å tenke på det som algoritmer eller metoder som ligner på hvordan vi mennesker tenker, resonerer, lærer og kommuniserer. Vi flinke for eksempel til å forstå komplekse sammenhenger. Vi kan kommunisere gjennom skriftlig språk og muntlig språk, og vi kan veksle mellom de uten å tenke oss om, fordi vi har lært det. Og vi kan analysere video og bilder svært godt, svare på spørsmål om objekter og innhold. For eksempel på den sliden her, hvilken bokstav står til venstre for bokstaven I? De fleste av dere vil svare A. Men strengt tatt, hvis du betrakter hele bildet, så står det en I til i logoen University of Agder. Tenk hvis du hadde en AI som kunne skjønne kontekst og automatisk også findesigne hvordan du skulle finne løsningen. Det hadde vært kult. Så vi mennesker har masse egenskaper som glimrende. Vi kan håndtere usikkerhet, vi kan ta beslutninger, og vi kan drive planlegging. Og alle disse teknikkene som vi gjør, det jo det AI nå skal forsøke å hjelpe oss med å gjøre gjennom bedre algoritmer og bedre programvare.
Så for de fleste formål så faktisk AI programvare. Det software som kører på en enhet, på din datamaskin, det kan være på din mobiltelefon. Og hvis du har brukt internett eller mobilen din, så har du ganske sikkert brukt AI allerede. Så hva det ML-greiene og AI og ML? Folk blander det litt, og ja, hva egentlig forskjellen? Maskinlæring det egentlig bare en undergruppe av de teknikkene du finner innenfor kunstig intelligens. Og disse teknikkene de kan du igjen dele inn i tre områder som alle har med læring å gjøre. Det læring med såkalt fasit, det læring hvor du ikke har fasiten, og så det den metoden som jeg viste deg først, læring med prøving og feiling og memorering. Så det egentlig byggesteinene i maskinlæring. Sentralt for disse står selvfølgelig da disse neurale netter som alle snakker om. Og hva det for noe? Jo, det bare sånne enkle byggeklosser som bygger sammen i sånne komplekse nett, og de har vist seg en sånn kjempegod evne da, til å lære disse sammenhengene veldig bra. Ja, mulighetene i AI, det har delvis vært kommentert på. En forsker som jeg hørte prate om dette, han sa at alt som mennesker repeterer daglig, og som det tar noen sekunder å utføre, det kommer AI til å automatisere for oss. Jeg har tenkt litt på det. Ja, det kanskje sant det, for det en repeterbar biten. Men hva hvis det oppgave som tar 10 minutter? Det noe som den kan gjøre? Kanskje ikke da, men kanskje de nye teknikkene som kommer nå, for det en enorm momentum i fagområdet, vil etter hvert kunne automatisere alle repeterbare oppgaver som menneskene gjør. Og det både skummelt, men det også en enorm mulighet. I kraftbransjen så anvender vi jo alltid altså masse prognoser på alle ting. Det vær, det priser, forbruk og allting. Og det som maskinlæring kan gjøre, det jo å erstatte mange av disse teknikkene. Vi har allerede begynt å se det. Det kommer prisprognoser nå i markedet som bygd på maskinlæring. Og som ganske gode. Men jeg tror at i fremtiden så kommer flere og flere av de der tingene som vi jobber med for å forstå markedet, for å forstå fremtiden. Det kan automatiseres og bli bedre med disse teknikkene. Ok, så det forskningsprosjektet vårt. I fjor sommer så startet Universitetet i Agder og Agder Energi et forskningsprosjekt som har til hensikt å finne ut om vi kan bruke maskinlæring som verktøy for produksjonsplanlegging. Prosjektet skal gå over 3 år, og vi har fått støtte i forskningsrådet for å gjøre dette. Men hvorfor skal vi gjøre det? Vi i Norge har jo holdt på med kraftoptimering og lagd software og lagd støtteverktøy i 30 år nå. Jo, det sånn at det masse ting som enda ikke fungerer. Det masse ting vi ikke kan gjøre med de gamle teknikkene, som maskinlæring gir muligheter for. Produksjonsplanlegging. Hva det for noe? Ja, det jo da egentlig å finne ut av om du skal skru på produksjonen i dag eller ikke skru den på. Og for å kunne gjøre det, så må du se på det vassdraget du jobber med, og du må forstå alle de faktorene som påvirker den beslutningen. Disse faktorene, det jo alltid fra magasinfylling. Vi må vite noe om snøen og så videre. Vi må forstå flomsituasjoner. Fordi at ikke bare taper vi vann og vi får ikke noe energi ut av det, men det jo også en samfunnsrisiko. Og vi ønsker jo å minimere skadeomfanget ved alle disse flommene. Så alle disse faktorene, sånn som miljøhensyn og pris også, alle disse faktorene må jo da et verktøy kunne håndtere, hvis det skal kunne brukes. Så all den informasjonen her må håndteres på en eller annen måte. Og dette jobber vi med i forskningsprosjektet vårt. Og den teknikken som vi har begynt med nå, det noe som kalles for dyp forsterkningslæring, og nå vet dere hva det Det prøving, feiling og memorering, ikke sant? Så det vi gjør, vi bruker da neural nett sammen med en simulator, og simulatoren det da pinnen min, som jeg prøver å justere og finne ut hvordan jeg skal stille den inn. Og memoreringen det neural nettet. Og det disse teknikken da som vi bygger sammen for å finne et verktøy som kan hele tiden gi den beste løsningen på den gitt produksjonssituasjonen du i da.
Vi har testet dette på et lite kraftverk. Grunnen til at vi velger et lite er fordi at det er kontrollerbart, og det er greit å gjøre testing og utvikling på det. Og det vi ser, det er at når vi sammenligner maskinlæringsteknikkenes evne til å generere den beste løsningen, og vi sammenligner det med hva de klassiske optimeringsalgoritmene gir oss av fasit, så ser vi at det neurale nettet er like god, av og til litt bedre. Og det er jo interessant. Men igjen, hvorfor skal du bruke neurale nettet når du har noe som gir deg en god løsning in the first place? Jo, i fremtiden så vil dette med hastighet på beregningen dine vil kanskje få mer å si. Og med disse neurale nettene, når du først har fått trent det skikkelig, så kan du køre de 10 000 ganger på noen få sekunder. Så alt som har med usikkerhet å gjøre, alt som har med scenarioanalyse å gjøre, hvis du skal operere et marked hvor du må ha en prognose i løpet av et sekund eller to, så kan du faktisk kjøre 10 000 simuleringer sånn. Fordi at alle beregninger er gjort på forhånd. Og det er det som er oppsida med disse teknikkene, at de oppnår opp en helt ny verden for oss, i måten vi kan tenke i forhold til å anvende denne kunnskapen i en praktisk situasjon, konkret i en verdikjede, sånn at det faktisk er noen mennesker som kan generere ekstra verdier med teknikken. Og det er det som egentlig er mitt poeng her, at vi har teknologi, men vi må ta det ned i verdikjeden, og vi må være helt konkrete på hvordan vi skal bruke den, og hvordan vi skal egentlig tjene penger på å forsvare at vi skal jobbe med det. Og hvis du klarer det på samme måte som vi har gjort litt nå, på alle de andre områdene også, vær konkret, gå nøyaktig ned i verdikjeden og finn ut hvordan vi skal gjøre det, da har du en edge. Ok, prosjektet, vi har jobbet i 6 måneder med det. Det er veldig spennende resultat vi har fått. Vi skal jobbe videre. Vi skal modellere mer komplekse systemer. Vi skal teste andre kraftverk enn Kvinnesdal og så videre, og gjøre scenarier. Ja, det er helt rekke ting vi skal gjøre da. Men foreløpig så er vi litt gira. Vi jobber med en paper for å få ut det her nå. Men vi synes det har vært en overraskende god start på prosjektet. Og vi ble overrasket selv når vi så hvor kraftfullt dette her var. Ok, da tror jeg sier tusen takk.